Hei og velkommen til en ny episode av Liberaleren podcast. Her med meg Klaus Jakobsen i podcastbua i Sandefjord. Og her har jeg rigget meg til litt annerledes enn vanlig. Jeg har bare rett og slett snudd litt på oppsett her, så jeg kan sitte foran PC nu. Så hvis dere hører litt småsusing i bakgrunnen, så er det bare min megalomontiske gamle PC nedarvet fra min eldste sønn, så vi får tåle litt sus her da, fordi at det var, jeg skulle prøve å liksom bla litt frem på ting og tang her da. Datoen i dag, kjære folkens, er 11. oktober 2023. 11. oktober 2023. Husk det i tilfellet noe endrer seg innan du lytter på denne episoden. Gi oss gjerne noen frivillige småkroner på Vips i disse dyrtider på Vips nummer 579172, Vips nummer 579172. Og gi oss også 5-stjerners rating på Apple Podcast og Spotify, og i det hele tatt. Jeg hører det at Google Podcast legger ned prosjektet sitt til neste år, så der blir det kanskje ikke mer action, men vi er der også, i tilfelle dere lytter, så stadig noen endringer i podcastverden, det ikke noe å si på det da. Jeg har jo ganske nylig kommet fra Krakow, eller vi sier det var på søndag, men det tar litt tid å komme seg etter sånn tur med, ja, gutta boys fra Sandefjord. Og så er det jo dyrtider her, og det var jo statsbudsjett, og grunnen til det er at jeg skal prøve å ja, si litt tanker om statsbudsjettet som ble foreslått lansert av regjeringen Støre nå fredag. Og der må jeg også gi dere tips. Hvis dere går på den nyeste SMB Norge-podcasten, så heter den bare Statsbudsjettet 2024. Der sitter jeg altså med Jørund Ryttmann, som er direktør i SMB Norge. Ulf Leirstein, tidligere stortingsrepresentant for FRP, som også nå er ansatt i SMB Norge, og Karl-Anders Grønland, som er ja, advokat på internasjonalt nivå, og som også er da styreleder i SMB Norge, og vi går gjennom våre tanker på statsbudsjettet, og jeg må si spesielt Karl-Anders Grønland, han er flink på tall, og ja, det er de andre gutta nå da, men jeg bare tipser dere om den, gå og lytt på den da, så får dere mer info der da. Men jeg har jo også fått noen ønsker og tips om å se nærmere på det, og til deg, Svein, skal gjøre mitt beste her da, får vi bare se. Det blir jo mer på litt sånn grunn av små tankenivå at jeg kommenterer det da. Men jeg må likevel bare si det, at ja, det er tøffe tider, det er dyrtider. Bensinprisen i Krakow var akkurat det samme som bensinprisen her i Norge. Nå vet ikke jeg hva snittlønnen er i Polen, og i og med at jeg sa det, så skal jeg trykke på pause, så skal jeg faktisk finne ut av det. Ja, da er Google Fantastic tilbake her. Det er altså sånn at jeg er ikke den råeste på ChatGPT enda, så jeg kunne sikkert ha funnet det ut på 1, 2, 3 da. Men snittlønna i Polen er på 4500 zloty. Det vil si altså per nu så er det 11380 kroner cirka. Men snittlønna i Norge er jo da på 53150. Og da skal de altså sitte med type lik bensinutgift som vi her. Og to kompiser som var med nå, Håkon og Øystein, brødre faktisk, som driver B&B stillaset her i Sandefjord, de har ja, noen av 40 polakker i jobb også, og polakkene sier at de er veldig bekymret for det som skjer i Polen, fordi at det er veldig anstrengende og tungt å klare seg der. Og det må jeg jo si da, at på alle mulige vis er jo selvfølgelig Krakow rimeligere på sett og vis enn å gå wine and dine i Norge da, men det var faktisk relativt dyrt der. Vi brukte pent snittet våres på de plassene vi var, sånn at det var ikke sånn billig tur lenger. Og vi var jo selvfølgelig også Auschwitz Birkenau, og vi var også så Saltgruven, og selvfølgelig det er veldig viktige inntrykk, spesielt med det som har skjedd også nå de siste dagene i Israel og Palestina, og på en måte få med seg de inntrykkene der. Det var veldig viktig og riktig å ta turen dit, selv om det var en lang busstur. Det gikk jo 13-14 timer hele dagen, gikk bort på denne show på en dag, så var det veldig viktig og riktig å gjøre det altså. Sånn at det er helt absurd det som skjedde der og det man gikk gjennom. Og så kan man kanskje si at det også igjen ble utledet av en slags dyrtid ved at jødene da fikk skylda for dårlige økonomiske tider på 20- og 30-tallet, og selvfølgelig over lengre tid før det da. Sånn at det viser brutaliteten i hva man som mennesker kan få oss til, til å gjøre. Sånn at nei, jeg er veldig glad for at vi tok den turen. Tok en prat også nå i morges med min eldste sønn i bilen. Jeg kjørte han til jobb. Han var veldig frustrert over alt som skjer rundt oss og dyrtid. Og derfor jeg sier det her med Krakow. I Krakow så jeg altså uteliggere som ikke var og grevde i søppelkassen etter pant. Men det var ketchupen som ikke vi andre orket å spise ferdig. Som, hey, altså, de lå og grevde etter ketchupen oppi
fra små restene der. Så det er perspektiver nå som er ganske trist, og det er ganske skummelt nå rundt omkring i flere land enn bare Norge. Og vi har jo disse oljepengene våre, sånn at vi står han på sett og vis av til en viss grad. Og du kan jo si det sånn at jeg vet ikke helt hva jeg skal si om årets statsbudsjett da. Det som Svein sier her da, er jo det at, at det ikke bare ille og dårlig og grått. Altså det er ja, litt jo det er grått, det er grått, det er det egentlig det det er da. Og så, sånn at men de jukser litt med det inflasjonsmålet, og det gjorde de også i fjor, og det tror jeg vel egentlig at de skal gjøre for å kunne få bruke litt mer penger igjen også relativt sett til revidert da. Sånn at det med inflasjon er litt frustrerende at de driver med vilje og påvirkende latt som den da. Det ser du jo også at flere spiller med ulike tall der, og det tror jeg vel egentlig at et spill med tall de gjør bevisst for å kunne bruke mer da. Svein sin tilbakemelding også er at han synes det er trist at de legger ned spesialenheten som jobber med overgrep mot barn på nett. Da. Det var ikke jeg klar over. Det er sånne småsaker som ikke er spesielt bra. Sånn at, ja, vi får se da. Men skattesatsen, det var det han påstod at det var noe med skattesatser. Og at noen av de er, og der står det jo litt i stille. Det jeg vet er for eksempel at denne arbeidsgiveravgiften over 750 000 som ble så upopulær, og som selvfølgelig bare gjaldt for det private, som ikke gjaldt for staten, som ikke gjaldt for det offentlige, for det hadde de ikke råd tilvis nok, så var jo ryktet todelt en par dager før fredag, og det var at den forsvinner helt bort, eller at innslagsgrensen settes på 1 million, men de gikk for 850 000 i stedet. Og det er klart at tech-selskaper har mye folk som glatt ligger på 850. IT-selskaper som har konsulenter ute, så er det glatt sånn at, og det er sånn, den, ja, nei, den var ikke bra. Og så selvfølgelig, så driver jeg blar her, jeg ser ikke de store endringene her da, men så sier jo Karl-Anders Grønland en ting i episoden som jeg nevnte tidligere med SMB Norge-podcasten, han sier jo en positiv ting da, og det er at så ille som ting gikk i en utvikling forrige gang, og så ille som man kunne frykte det, så har det bremset opp det som ikke kommet. Altså det har ikke blitt forverret i hvert fall. Og det er kanskje det eneste akkurat nå vi kan forhåpe av denne regjeringen som sitter. Altså kanskje de tenker at det er grenser for hvor upopulære de ønsker å være. Og så var det en påstand som ble sagt, og nå husker jeg ikke igjen hvem som sa den da. Og det er at for eksempel når det gjelder næringslivet da, hvor konkurstallene bare rytter og rir nå, som gale mens vi har en næringsminister og en finansminister og en regjering som later som at det ikke skjer. Fordi makrotallene fortsatt går så det suser. Makrotallene går så det suser. Jeg skal komme tilbake til tallene der da. Og det er altså... Vi klapper for meg som klarte å glemme mitt i min egen setning på hva jeg snakket om. Så jeg måtte ta en liten timeout her. Det var jo selvfølgelig konkurstallene. Makrotallene er jo sånn at de... disse store Equinor og Hydro og mange av de her, Telenor og you name it, hvor de har store verdiene. For de går det jo bra. Mens altså, kaféene legger ned, bakeriene legger ned, klesbutikkene legger ned, vanlige butikker, alt stopper helt opp nærmest nå, og det får de ikke med seg. Sånn at det her er ikke noe spesielt observant av dem da. Men skattesatsene, ja. Vindkraft, grunnrenteskatt, er jo ny, 44,9%. Det betyr jo at det ikke kommer til å bli bygd ut vindkraft, vil jeg påstå, i min... Påstand, personskatt 22% står videre, petroleumskatt 71,8% står videre, vannkraft 57,7% står videre, havbruk, grunnrente 32,1% står videre, ulike trinnskatter, ingenting endret, jo, innslagspunktet er selvfølgelig endret på trinnskatten, sånn at den er gått litt opp da. Trinn 1, trinn 2, trinn 3, så er altså, ja, trinn 4, trinn 5, alle de er, så innslaget på den skatten, toppskatten, det slår inn litt senere da, så det er en liten positiv greie da. Lønnsinntekt på trygdeavgiftene er 0,1% ned, av næringsinntekt 0,1% ned, ja, det er veldig små endringer. Så er det den selvfølgelig arbeidsgiveravgiften, alle de står helt uendret sånn i generelt de ulike zonene, og så er det sånn at det er 5% ekstra på 850 000 i stedet for 750 da. Pensjonsinntekt
19 marginale skattesatser er altså også gått ned 0,1%, ser jeg. Pensjonsfradraget, som jo gjelder oss alle, er gått opp fra 79.600 til 88.250. Alle disse tingene her går vel nesten bort i dyrtid og inflasjon, vil jeg tro, sånn at det er... Jeg vet ikke helt, altså. Så skattefradrag for pensjonsinntekt, pensjon, gått opp litt grann. Innslagspunktet gått litt grann opp. Så særskilt fradrag i Finnmark og Nord-Troms tiltakssona, der har de altså fått 46% opp. Da, i stedet for 20.550, så er det 30.000 særskilt fradrag der. Altså. Men det er klart at det er jo da en villet politikk å ville beholde folk opp i nord. Så nei, ja, fradrag for reiser mellom hjem, sats per kilometer, gått opp fra 1,7 til 1,76. Den er jo absurd, for den har jo stått stille i en milliard år, så det nekter jeg å tro at det vil lønne seg noe særlig i det hele tatt da. Fradraget for fagforeningskontingent, opp 7000, fra 7,700 til 8,000. Avskrivning sagt at satser for vogntog, lastebil, busser, ja, den har faktisk gått ned litt, så det var jo litt spesielt, saldogrupper, ja. Neida, det er, ja, det er litt, men det er altså små endringer, og det er vel det eneste som er positivt her, at det er små endringer i den forstand at det kunne vært så mye verre. Det kunne vært så mye verre hvis de hadde gasset på med det som... var, ja, måten de la opp til i fjor, altså at det liksom nærmest å strupe næringslivet, fordi næringslivet skal jo skaffe jobben, skal skaffe inntektene, skal skaffe alt det her da. Det at den amerikanske dollaren har styrket seg i forhold til krona såpass mye, det styrker oljefondet, som igjen gir høyere avkastning og så videre, sånn at da blir det enda mer å bruke på statsbudsjettet, så det er jo litt spill med tall her da, sånn at... Ja, jeg vet ikke, det er litt spesielt der. Og apropos da, skatteinngangen fra, altså på onsdag bør han flagge, det vil si faktisk i dag, når vi spiller i dag, rikspolitikerne bør heise flagget først kommende onsdag, alle andre dager bør de legge seg i hardtrening i prioritering, og det er jo da NRK som skriver det, fordi at det er herfra og ut at vi, det er herfra ut vi ville gått tom for penger hvis vi ikke hadde brukt av oljesparegrisen året, så oljepengedagen er verdt å flagge for, og det er jo helst at den skal være senere og senere. Og oljepengedagen var jo, hvis vi går tilbake i 2007, så ble det brukt 6,1 milliard. 2008 6,8, 2009 10,7 milliarder, 2010 11,6, 2011 9,5, 2012 11, 2013 11,8, 2014 13,2, 2015 14,4, 2016 16,4, 2017 17 milliarder, 2018 16,4, 2019 17,8 milliarder, 20, skal vi se, hoppe over, nei, 2020 24,5 milliarder, og det er jo selvfølgelig prosentpoeng jeg snakker om her, 2021 23 milliarder, 2022, 20,7%, sorry, jeg surer det til, 2023, 21, og i 2024, altså 22,1% av oljepengene er brukt i statsbudsjettet. Prosent, beklager, jeg roter det litt til der da, eller fortsatt sliten etter Krakow. Ikke milliarder, men prosent da. Så denne poenget mitt var bare at den gått brutalt opp. Og det her har vi jo da en gigantolomantisk stat som rett og slett blir større og større og større, hvor da statens andel av pengebrukere i BNP forbruket er på 2-63%, mens i Sverige og Danmark er på noen av 40-50, og den veksten bare går og går. Statsbudsjettet for 2024 blir altså foreslått på 2378 milliarder kroner. 2378 milliarder kroner. Utgiftene er på 1883 milliarder kroner, og da setter man av resten inn for fremtidig inn i pensjonsforrige. Men statsbudsjettet inntekter utenom petroleumen er altså 1520 milliarder, og med fastlandet er 380 milliarder der skatter og avgifter. Så, altså tenk deg, skatter og avgifter, hvor smått det begynner å bli det store bildet det er. Og likevel så rammer det også så hardt. Altså, altså den oljeindustrien er jo helt absurd for oss. Hva skjer den dagen vi ikke har det? Så det, altså utgiftene utenom petroleum er 1856.
Og så pøser man inn oljekorrigert overskudd 336 milliarder her. Sånn at vi har en absurd, stor, svær, feit stat. Som altså... Det bare så trist å forholde seg til at det finnes ingen farger vi kan ha på den regjeringen som ønsker å bremse og sette ned noe form for utvikling. Og som jeg nevner altså at det er en påstand at grunnen til at denne regjeringen ikke bruker noen ting mot næringsliv som har noen fokus på det, er fordi at de lever på offentlig ansatte stemmer. Og det er jo en helt absurd konspi-tanke som jeg bare synes er helt spinnvill, og selvfølgelig kan ikke det være riktig, det sier seg selv det, men man kan jo begynne å lure på når det er så lite fokus da. Men i hvert fall det kunne vært mye verre det som skjer her nå. Men vi er lang vei inn i oljeriket igjen, der vi var på den måten at vi kruser til happy 80-tallsmusikk og koser oss i det hele tatt. Nei, det er spesielle tider, og jeg tør ikke tenke på hvordan det skal gå når den oljeinntekten skal bremse opp, og den forstand at vi skal begynne å klare oss selv på det her, og jeg bare håper at jeg ligger langt ned i torva og graver den dagen. Ja, men jeg skal ikke ha noen ting å leve av nærmest. For det her er en absurd utvikling som jeg ikke er spesielt happy for da. Men statsbudsjettet kunne vært mye verre, så det er liksom grått, trist, men det er ikke noe sånn, det er ikke sånn at det påvirker noe gigantisk, men var jo som sagt på Ida Wolden Bakke sitt foredrag her i Sandefjord for noen uker siden, og da ble det spurt om, finnes det ingenting andre måte å bremse inflasjon på enn renteoppgangen, og da sa jo da politiske budsjetter, og det kunne man jo gjort her. Man kunne jo stramme inn utgifter som selvfølgelig igjen hadde gått ut over næringsliv og andre som har fått mindre å gjøre, så bygging av veier, sykehus og så videre. Man kunne ha gjort det da. Og jeg mener jo at man kan kanskje finne en slags modell som gjør at man gjør litt begge deler, i stedet for bare at det blir rentegangen da. Og jeg tror jo også at både Norges regjering og Norges Bank kanskje må akseptere at 2% inflasjonsoppnåelse er urealistisk med en del mål, så kanskje man skal være fornøyd med 3-3,5%. Og jeg tror ikke det er så farlig, altså. Jeg tror ikke det er så spesielt farlig. Sånn at jeg tenker vi kan fint omstille oss litt en ny tid. Vi må lære oss å bruke mindre penger, både privat og i det offentlige og i det statlige. Vi må bare styre inn og ta det med ro, og i det hele tatt tenke at vi skal tross alt komme oss gjennom det her da. Life's a bitch, motherfuckers! Det er utrolig tøft å klare seg, og vi har levd og kruset på en kosete overflate. Vi ligger ikke og grever etter ketchup i søppelbøttene, bare for å få litt næring innenbords da. Utrolig trist å se mye av det som skjer rundt oss. Og fattigdommen øker nå enormt i Norge også, og da snakker ikke jeg om at det er dårlig med forskjeller, for det bryr jeg meg ingenting om da. Men det er altså å straffe de i toppen som kan skape mer for de i bunnen, er jo den helt absurde, elendige veien å gå da. Så at det er virkelig, virkelig ikke veien å gå da. Så de rike skaper mer rikdom også for de fattigste, er det vi må bare forstå og ta innover oss, i stedet for at vi skal ta de rike og fange dem og jage dem bort til Schweiz og så videre. Det er helt absurd, altså. Sånn at nå skulle de i det offentlige statsbudsjettet da bruke en par hundre millioner i forhold til gründervirksomhet. Som om det er noe. Altså, de to rikeste som er flyttet ut til Schweiz, så Røkke og, nå husker jeg kvibifarten hvem nummer to var. Altså, Røkke betalte 160 millioner alene i skatt eller kommunen sin lokalt i Asker. Og nummer to også. Altså, bare de to har flyttet ut. Det er det de skal ettersatte seg. Og hva har du med alle de andre 70-80 som har flyttet ut da? Så vi må legge opp en politikk som gjør at vi har lyst til å ha dem tilbake her. Lav, flat skatt og ikke ha noe særskatt på norsk eierskap som utenlandske eiere ikke har. Vi må begynne å forstå og få vett inn i skolten på disse her jævla sosialistene som ikke skjønner at det de driver med er å skremme vekk inntekter. Og ja, jeg mener at skatten skal være lavest mulig på alle mulig vis, men det må være også hvertfall være innrettet sånn at vi sørger for å skape noe og ikke legge igjen noe dritt og lort på denne pokkers... Ja, nei, sorry, nå ble jeg litt engasjert her, og jeg beklager at det ble litt rot og surr i infoen i dag, i dagens episode, for sånn er det når jeg skal sitte her med litt dårlig syn og blaffer og blar rundt omkring på disse tallene. Bottom line, litt grått, trist statsbudsjett, men alt for stort selvfølgelig, det skulle vært mye, mye mindre. Dette er jo en kjempeøkning til og med fra i fjor, som også var et gigantsvært, så det er jo også bare skyte eksplosjonsfart. Men det forverrer i hvert fall ikke så veldig mye situasjonen, men det hjelper ikke på noe heller. Og det er kanskje det dumme. Her kunne man tatt grep, små grep som kunne hjulpet til da, så får vi nå se da. Det skal jo forhandles
Jeg hadde trodd at det SV man skal rope på hjelp om for, si for eksempel hjelp til næringslivet, som jo da løfter og holder samfunnet i gang, så tror jeg ikke dessverre så mye hjelp å få der da. Så det er dyrtider, det er tøft. Jeg kjenner jævla mye på det selv om dagen. Det er helt absurd hvor tøft det har kommet seg gjennom hverdagen og i det hele tatt, og veldig mange av oss står i det. Men jeg tenker kanskje vi skal ta oss noen dager ut i naturen. Kanskje skal vi nyte og kose det som er rundt oss, og sørge for å ta inntrykk inn ifra den store moder jord, som kan hjelpe så fint og flott på puls og på hjertet og alt som er det av det. Det vil jeg bare si det, altså. Man har utrolig godt å komme seg ut i naturen, så bruk litt tid på det, folkens. Det tror jeg faktisk hadde vært smart. Gi oss gjerne en 5-stjerners rating i Spotify og Apple Podcast. Beklager og sorry at jeg surer litt i dag med info, men får bli bedre til neste gang. Jeg ikke trenger å sette foran en PC, for det gjør jeg jo aldri. Ellers, her går det bare free roller ellers til vanlig da. Vips også noen frivillige kroner på Vips nummer 579172, Vips nummer 579172. Husk 5-stjerners rating i Apple Podcast og Spotify. Det betyr faktisk mye mer enn dere tror. Hvis dere går på podpage.com, / liberaleren, / podcast, eller søk Liberalen podcast på podpage. Der har jeg også noen korte sånne bloggsnutter som jeg skriver litt nå og da, bare sånne korte meninger. Fint at dere støtter dem. Der kan dere legge igjen noen meldinger til podcasten. Dere kan også lese inn lydhilsninger. De tar jeg med hvis det skulle være noe av nytte der, så gjør gjerne det. Så. Tusen takk, vakre lyttere, og vi høres snart. Hei da!